Hallo, dette er Miss Bette. Det er egentlig bare en test, da. Jeg tenkte jeg skulle spille litt mens jeg snakket, men jeg har selvfølgelig ikke prøvd det her før via PlayStation på opptak, da. Jeg trodde ikke det var mulig frem til jeg rotet litt rundt på PlayStation og fant ut at det var fullt mulig, da. Så da skal vi se. Så vi tar multiplayer. Public match, fin match, hardcore. Jeg liker så måte å spille. Jeg er veldig glad i å spille Black Ops og sånne skitspill generelt. Jeg skal se, jeg bare synes det er fett. Destiny spiller jeg litt av, og spiller alt mulig, egentlig, i grunn. Så det her blir spennende å se. Og beklager, så kommer det sånn lyder i bakgrunnen, eller fordi jeg har... Jeg har PC-en på samtidig, og så har jeg lyden på TV-en når det kommer til PlayStation, da. Ikke i selve headsetet, fordi jeg bruker headsetet for første gang. På den nye PlayStation min, da. Så kan hende det blir tøller, så kan jeg dempe det litt. Så ikke blir for ille. Sett i gang. Ellers er det bare å adde meg som venn, for de som vil. Spiller med de fleste, og begynner å få en del venner på PlayStation også. Men det er vel noen der til. Adder de fleste. Faen. Oi, unnskyld. Det er ikke noe mye. Det er kanskje ikke banne så mye med tanke på alder som spiller også. Oh, shit. Men det er lettere sagt enn gjort. Oh, shit. Ikke sant? Jeg synes det er stupid. Jeg synes det er stupid ganske stille når jeg konsentrerer meg. Jeg vet ikke helt om det er så lurt. Men... Og som noen av dere sikkert har fått med dere, så er jeg en såkalt trophy hunter. Det er vel et slett fordi jeg føler at da har jeg noe mer shit å gå etter når jeg gamer. Ikke bare bli ferdig med spillet, ikke bare spille det gjennom, men spille gjennom flere ganger. Og selvfølgelig, du blir jo veldig lei det også tidlig. Det skal jeg ærlig innrømme at det er flere spill jeg er møkka lei. Fordi jeg har rett og slett spilt gjennom det så mange ganger. Men, synes jeg er greit. Får man liksom utnytte spillet litt mer, som sagt. Nå er vi jo ganske mange her, da. Herregud. Det var ikke helt min vei akkurat nå, men sånn er det til tider. Jeg merker jeg har litt lyd i headsetet, samtidig som jeg har lytt på TV-en. Det var veldig forvirrende. Veldig forvirrende også. Vi ser her, ja. Ellers er det litt mye å si om meg som sett. Oi. 23 kommer fra hoppen. Henger i sente tider. Av alle steder. Jeg har egentlig spilt i... ja, jeg har egentlig spilt i alle år. Jeg har spilt... Så begynte vel med Nintendo og Super Nintendo, når mamma fikk seg det. Og jeg så det vel. Og så har jeg hatt Nintendo 64. Så jeg har hatt Xbox. Så jeg har vel hatt... PlayStation... Ja, første PlayStation. Toren hadde jeg ikke. Treen kjøpte jeg... Når jeg flyttet for meg selv. Egentlig rett etter at jeg ikke må komme. Hostile counter UAV above. Radar is down. Nintendo Wii og Nintendo Wii U har jeg hatt. Så jeg har hatt noen sånne der... håndkontroller holdt opp å si sånn... Game Boy Advance, hva heter det?
Det var ikke meningen. Dude som jeg drepte. Nå merker jeg konsentrerer meg veldig lite akkurat nå, men det blir mer sånn test, som sagt, for å se om det fungerer bra. Så håper jeg at det ikke er helt bortkastet klipp. Nei, det ser ut som litt, litt bedre nå. Så du er enda borte. Nei! Ja. Siste hevet, sånn hevet faktisk, siste tiltaket sånn der care package, så var det en som, en på laget mitt som drepte meg faktisk, som fant ut at den tar jeg. Guardian, ready for deployment. Be advised, hostile UAV incoming. Ok, seriøs, det er Guardian available. Ja, det men ja. Det er å snakke til folk som ikke hører på dere da, men ser, kanskje ser på det. Synes jeg egentlig er ganske merkelig. Jeg har aldri gjort det tidligere. Men selvfølgelig, jeg føler at man får så mye mer ut av å utover å se på andre som faktisk snakker når de lager YouTube-videoer, eller gaming-videoer, eller hva enn de holder på med. Jeg føler du får så mye mer ut av det, det er liksom så mye mer spennende på en måte da. Å se en person snakke og spille som mulig. Jeg ser en problem av det, men anyway. Shit. Men nå føler jeg at jeg går rundt her, eller løper, eller jogger, eller hva jeg skal kalle det. Så hvis det her blir, hvis det blir bra, så kan man jo alltid gjenta det. Selv om jeg synes det er snort. Det er veldig snort. UAV, ready for task. Fader, ja. UAV, power levels 5% RTB. Oh, waste. Establish perimeter at 10,000 feet AGL. Hvor er det som møtes til? Skal vi se. Oh, nei! UAV MTL, 50% check. Hostiles have destroyed your UAV. Oh, come on, what skjedde der? Okay. Forløpet til den karen her, ja da. Den tyder vi snakker med nå. Herregud, jeg er litt skvetten av meg, så jeg, det er en grunn til at jeg ikke gamer noe sånn skikkelig skummelig greier, for å si det sånn. Nei, det passer veldig dårlig. Det var det med banninga da. Det passer veldig, veldig dårlig. Og reload akkurat her. Shit! Holy! Nei! Execute
helikopter nå. Ja. Kommer vel heller ingen den veien her, da. Eller hvor enn jeg gikk. Jeg var vel borte, jeg vet ikke. Jeg husker ikke. Var jeg så langt borte? Ja, tydeligvis. Down to this. Pick it up. Seriøst? Jeg husker at vi var så close til hverandre, hadde jeg på å si. 89-84. Ja, det er tragisk hvis man ikke vinner det her, altså. Kan jeg ikke skryte på meg at jeg har vært så mye... Nei, jeg har nettopp vært til så mye hjelp. Oi, herregud, så nærmer man her. Shit! Det der var... Ok, det er spennende. Nei. Sånt skjer. Se på final kill cam da. Ja. Og så må hvertfall mikken mitt bak i der litt sekund. Ja. Vi får se om det her var noe da.